beautiful goal! Hei folkens, og velkommen til en ny episode av Rashfords reise. Vi har episode 15 nå, og som vi ser, vi kan rykke opp i løpet av episoden her til divisjon 5. Vi mangler 3 poeng. Forhåpentligvis så gjør vi det i første kamp, men vi skal starte opp med å se på noen oppgraderinger. Og ved slutten av forrige episode så sa jeg at jeg hadde 4, men at det er muligens at 5 siden jeg glemte av 1 i første kamp i forrige episode. Og det stemte. Ja, vi skal egentlig bare starte. Midtstopper. Så skal vi ha en Premier League-spiller. Wow, for en overraskelse. Neida. Og han er da fransk. Og det er da Kurtzuma. Meget solid midtstopper som vi da får inn for Bruno Martin Cindy. Som jeg gleder meg til å ta i bruk. Vi går over på høyrebacken. Og han er også fransk. Og han spiller da for Manchester City. Det er da Sanja. Yes, så har vi 2 sentrale midtbaner. Enen er for Van Ginkel, og andre er for Ndong. Så vi har 1 non-rare og 1 rare. Den første vi skal bytte inn her, han er fra Belgia. Og han går under navnet Defour. Spiller for Burnley. Meget solide stats. Alt oppe 70, bortsett fra pace. Men altså 68 er ok. Han er meget solid defensivt og offensivt. Neste mann, motsatt side, er ikke fra Belgia, han er fra Argentina, og går under navnet Pereira. Han har jeg brukt litt randet, ikke så veldig mye, men jeg synes han er meget solid. Så skal vi ha venstrevingen til slutt, og han er da ikke en venstreving, han er da venstre midtbane, opprinnelig på kortet sitt. Og han er fra Nederland, mulig at noen av dere klarer å gjette allerede nå. Men det er da Memphis Depay. Jeg har ikke brukt han så alt for mye. Jeg har det røde Foot Champions-kortet på mainkanten min. Men jeg har ikke fått brukt det så veldig mye. Men jeg har veldig lyst til å få teste han ut enda litt mer i denne serien. Så det her er laget vårt foreløpig. Vi har fortsatt mulighet til å oppgradere videre. Vi har da keeper, midtstopper, venstreback, sentral offensiv midt og sentral midtbane igjen å oppgradere. Før vi muligens oppgraderer på benken etter hvert for å få et mer solid lag. Men det her er i hvert fall laget vi har for nå, og jeg tror vi egentlig bare går inn i første kamp med det laget her. Og forhåpentligvis kan vi få forsvar og midtbane-upgrade fra den kampen. Så ja, jeg tror vi egentlig bare går inn i første kamp. Og første motstander har vi akkurat her. Et interessant lag, Premier League, meget gode spillere. Ja, ikke så mye annet å si, et OK-lag. Forbindelsen til motstanderen din ble brutt, en vurdering av kamprapporten vil avgjøre resultatet av kampen. Ja, ok. Forhåpentligvis så telte ikke kampen her for min del. Han har ikke brukt... jeg fikk vel ikke seier en gang. Hvis det der ble brukt på kontraktene på spillerne mine, oh my god. Ja, det er brukt av kontraktene på spillene mine. Altså, det der gikk i mening i, jeg. Da må jeg i minste få seieren. Ok, så da har vi en ny motstander på plass. Han har vi her, og... ja. Det var jo et lag også. Inform Ramos. Sammen med masse Premier League-spillere. Greit, vi kjører i gang. Vi vil gjerne vinne kampen her og få opprykket vårt til divisjon 5 så fort som overhovedet mulig. Look at the cagey veteran. Adlett says, off you go, there's the landing strip. Bang! Destination fucked! Ok, Memphis Depay tar virkelig for seg i første duell i klubben min. Det er veldig fint å se. Ok, Sanja slår igjennom til Mané. Kom an. Oh my god, det der er en fin en! Og så... wow! For det første, ja, det var en dritt avslutning av Depay, men det var også en helt sinnssyk redning. Kom igjen, Defour! Ah, blokka av Matip. Ok. Den hadde jeg ikke forventet i det hele tatt. Det er en sinnssykt bra heading av Defour, som bare styrer den i lengste der. Åh, nydelig ball. Defour! Defour med sin andre scoring i sin første kamp. Og han er midtbanespiller, folkens. Legg merke til det. Han er midtbanespiller og scorer 2 mål i løpet av sin første kamp. Da tar vi ledelsen 2-0. Like for pause. Det er alltid fint. Og ja, rett og slett. Der går pausesignalet. Og vi går til pause med en fin og komfortabel ledelse.
Men da går vi ut på i andre omgang, og så tar vi bare og øker ledelsen, hold nullen, og så vinner vi den kampen her. Åh, kom an Memphis! Ja da! 3-0! Men vi tar og øker ledelsen til 3-0. Memphis Depay vil også score i debuten sin, og det gjør han. Åh, wow. Altså, hva skjer? Kan noen forklare meg hva touchen til forsvarsspilleren min var der? Altså, nå mister vi en forsvarsupgrade på grunn av dere dritten der. Kom an da. Nei, det her skjer ikke. Det her skjer ikke. Jeg pisset på han hele kampen, og så... Altså, hva er det som skjer nå? Altså, se hvor mye bouncer som går hans favør akkurat nå. Se bare, jeg takler den! Jeg takler den sånn 3-4 ganger nå, og han har fått tilbake ballen med én gang. Nei, her er ikke artig engang. What the fuck var det der? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Åh, herregud. Jeg ledet 3-0, hadde full kontroll på motstanderen min, og så... Jeg vet ikke hva som skjer. Og selvfølgelig så blir jo da Rashford akkurat ikke banens beste. Akkurat samme rating på Defoe, men Defoe får da banens beste. Ingen scoring på Rashford. Han får 2 assist, så vi får altså 1 midtbane-upgrade. Så da blir det faktisk bare 1 oppgradering fra den kampen her. Det blir da en midtbane-upgrade, så vi skal oppgradere Afellay, regner jeg med. På grunn av at vi klarte å slippe inn i 90 minutter, så får vi da ikke opprykket våres til divisjon 5 enda. Så da skal vi gjøre oppgraderingene våres her på sentral offensiv midt. Og det her er en spiller som jeg virkelig ser frem til å bruke. Han er da fra Premier League, og han er fra Liverpool. Vi snakker da Lallana, som jeg har hørt vanvittig mye bra om, og jeg gleder meg virkelig til å bruke han. Og vi har da igjen venstreback, midtstopper, keeper og sentral midtbane å oppgradere. Men hvis vi får for eksempel oppgraderinger på angrep, så muligens at jeg tar å oppgradere Moses og Redmond til rare gull. Bare si hva dere syns om det i kommentarfeltet, så får jeg ordnet det til neste episode. Men da er det på tide å gå inn i en ny kamp, og forhåpentligvis så kan vi få opprykket våres nå. Hvis jeg spiller uavgjort noen kamp, så kommer jeg til å bli så deprimert. Så vi vil gjerne ha en seier. Da har vi en ny motstander her, og her har vi laget Butland i mål. Det første jeg legger merke til. Inform Shawcross, Musa, Remy. Et ok lag. Som sagt, denne kampen her skal vinnes, så det skal jeg rett og slett gjøre. Ok, kom igjen. Dette skal være 3 poeng. Jeg gidder ikke å bruke noe lengre tid i denne divisjonen. Det skjer ikke. Kom igjen, Lallana. Flikken. Der sitter den. Debutanten Lallana sette inn 1-0 når det spilte 37 minutter her. Det var en fantastisk scoring, og den kommer på et nydelig tidspunkt. Like på pause, der jeg har hatt strev for å få inn den første scoringen. Men endelig så sitter den i mål. Altså, det at jeg ikke leder 2-0 her er jo helt utrolig. Så nå ble det pause til 0-1. Jeg tror ikke motstanderen min vet hvor heldig han er som faktisk ikke ligger under mer enn 1-0. Men i andre omgang nå, så skal jeg være mer klinisk, og jeg skal sette ballen i mål. Det er basta bom. Kom an. Inn her. Og så... Der ja! Rashford med assist. Kom an, Rashford. Nå skal du ha scoringen din. Yes! Altså, jeg nekter å slippe inn mål. Vi skal ha en forsvarsupgrade. Vi skal ha den. Altså, hva er det som skjer? Hvorfor er det ingen som...
Altså, vi kommer sannsynligvis til å vinne kampen, men nå mister jeg nok en upgrade på at jeg slipper inn sånn drittmål. Altså, den kampen her, han har ikke fortjent å score engang. Han har ikke skapt en dritt. Der sitt hat-tricket til Lallana, faktisk. Jeg hadde håpet på at den skulle gå til Rashford, med tanke på eventuelt å få banens beste på han. Men vi får i hvert fall inn en ny scoring, uten at det har så mye å si. Come on, Lallana, skal vi sette inn mål nummer 4? Jeg tror jeg er Lallana sitt mål nummer 4, ass. Der blæses kampen av, og vi vinner hele 5-1. Og Lallana er frem for å hente matchballen. Han skårer 4 mål på 5 skudd. Så Lallana, nydelig debut, og ser virkelig frem til å fortsette å spille med han også. Så da er det ingen tvil om hvem som ble banens beste her. Lallana får hele 10 i rating, Rashford 9,5. Så banens nest beste går til Rashford nok en gang, noe som er utrolig kjipt. Men fra den kampen her, vi får en angriper upgrade, vi får en midtbane upgrade på Defour. Bortsett fra det så er det ingen upgrades, vi fikk ikke noen rage quit, vi holdt ikke nullen, så ja, det ble ikke noe flere upgrades enn den midtbane upgraden, noe som er veldig skuffende. Men her får vi opprykket våres til 50 divisjon, 6 seire, 2 uavgjort, 0 tap, en bra rekord for å si det sånn. Vi har ikke tapt på i god stund nå, og vi får med oss 6000 coins. Så da står vi med denne rekorden i serien, 25 seire, 5 uavgjort, 1 tap, meget godt fornøyd med det. Men vi må begynne å holde nullen igjen, det må vi definitivt. Men i neste episode så skal vi begynne å spille i divisjon 5, og vi skal oppgradere midtbanespiller. Så håper dere gleder dere til neste episode, og at dere likte denne episoden her. Hvis dere gjorde det, sleng igjen en like, og abonner hvis dere er ny på kanalen min. Så snakkes igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.